Hallo Luken, og hjertelig velkommen til årets siste video for 2019 på denne kanalen. I morgen så starter nytt år og nytt tiår for 2020. Og med det så har jeg faktisk lyst til å informere dere på hva som kommer til å skje videre på kanalen min i det nye, nye året, og nye tiåret som kommer. Ok, jeg har notert noen punkter for... Ja, jeg må slå på, sånn, ja. Så, det jeg har notert, for jeg har fire punkter som vi skal snakke om i denne videoen. Og det første, det er faktisk nye regler på YouTube. For at nå er YouTube i samarbeid med en organisasjon som heter Children's Online Privacy Protection Art, eller COPPA, som er i forkortelse. Det er en slags organisasjon som beskytter barn på internett og andre sosiale medier. Så det de gjorde, det YouTube skal gjøre, og som skal settes i påvirkning allerede i morgen, så få en alternativ om noen av videoene og noen kanaler er laget for barn, eller ikke laget for barn. Så jeg skal fortelle dere om noen viktige punkter, for hvis du gjør det om kanalen, hvis det er noen av dere som har YouTube-kanal, og så er du usikker på om den er laget for barn eller ikke. Så, jeg kan gi deg for eksempel en video, hvis du gjør det om den videoen eier for barn. Da vil noen funksjoner forsvinne. Blant annet personlig tilpasset annonser, det betyr at personlig tilpasset annonser, eller ads, slik at jeg kan tenke på. Kommentarer vil være borte, kanalens logo-vannmerke vil være borte, donate-knappen blir borte, overleggskort eller sluttskjermer vil dermed ikke være tilgjengelige, direkte chat og donasjoner i direkte chat, det vil forsvinne. Varselbjellen vil forsvinne, avspillingen min vil forsvinne, kjøp et trashchat eller superstickers vil forsvinne, og lage spillesfunksjonen vil altså forsvinne. Det er mange YouTube-funksjoner som forsvinner hvis du gjør om en video eller din kanal er egnet for barn. Så derfor så har jeg faktisk bestemt at jeg har gjort om alle mine videoer og min YouTube-kanal ikke egnet for barn. Hvis du lurer på hvilken aldersgrense er, så vil ordet barn, det er for personer under 12 år. Så jeg har vært innom kanalen min Analytics, og det virker som at det er mange av mine følgere som er over 12 år. Så derfor så har jeg gjort om kanalen min og mine videoer ikke egnet for barn. Så hva vil skje med kanalen min egentlig? Ingenting. Jeg kommer til å fortsette med YouTube-kanalen min som vanlig, uten noen bekymringer. Ja. Det var vel de nye reglene om på YouTube. Så vet jeg det. Hvis jeg er usikker, så kan du bare søke etter YouTube/COPPA på dette da. Så finner du litt mer informasjon om de nye YouTube-reglene på 2020. Ok, neste punkt, det er bytte streamplattform. Jeg har en notater på mobilen min, altså, hvis du lurer på det. Jeg har faktisk bestemt at jeg skal streame på Twitch fremover. Og det er noen gode grunner til det. Det ene grunnen er at jeg tjener ikke noen penger på mine livestreams på YouTube. Og så har jeg faktisk, og den andre grunnen er at jeg har prøvd på å streame i fjor, da jeg skulle streame The Grand Tour-spillet på YouTube. Men så fikk jeg beskjed fra YouTube, og jeg ikke får lov til å streame på YouTube i 90 dager. Så derfor så brukte jeg Twitch som streams som backup for livestreaming. Og jeg synes også at det høres veldig fenomenalt ut, så derfor... Fra nå av i 2020, så skal jeg streame på Twitch. Så da blir det faktisk mye morsommere, og veldig enklere. Så, det var vel andre punktet. Så, jeg streamer på Twitch fremover.
Ok, altså, punkt nummer tre, det er nye endringer på podcasten Fredagsnakkes. Jeg setter inn en ny spalte. I denne spalten så skal det handle om, månedslanseringer. Det vil si at i begynnelsen av hver måned så skal jeg så legge inn til denne spalten, og så skal jeg fortelle hvilken spill som lanseres i for eksempel januar da. Hvilket spill som kommer. Det blir veldig kult det. Og så gikk jeg ned på nok, så har jeg faktisk, så har jeg tenkt å gjøre om en spalte, nemlig ukens vits, til ukens vitser. Det er faktisk denne, jeg husker sikkert at jeg fikk vitseboka fra min mor, og det er veldig mange gode, fine vitser der. Så derfor så har jeg lyst til å lese alle vitsene på en side, og så, ja. Gjøre om ukens vitsspalten til ukens vitser. Og så siste ting. Jeg skal prøve å få en gjest hver måned. Så vi får se hvordan det står til da. Jeg har noen alternativer som jeg kan... Noen personer som har lyst til å spørre om jeg kunne være med da. Vel, det var tredje punkt om Fredagssnakkis i 2020. Så siste punkt på denne videoen, det er en helt ny serie som jeg har tenkt på en stund, og det høres ut som en veldig god idé. Så dette er faktisk en lang serie som kommer til å vare en stund, jeg aner ikke hvor lenge, men jeg synes det høres ganske fenomenalt ut. Så dere skal få en lite hint, og... Det hintet er en intro som jeg har laget selv i går på grunn på Hitfilm Studio. Hitfilm Express med det. Ta et titt. Ja, All Pokemon Games Nuzlocke. Det er en serie der jeg skal spille alle Pokemon-spillene fra Pokemon Red, Blue og Yellow til Pokemon Sword and Shield. I Nuzlocke-regler. Så dette kommer til å bli veldig, veldig morsomt da. Som jeg har lyst til å drive med. Jeg starter i Pokémon Blue, og så er det faktisk en liten vri. Hvis en av mine Pokémon dør, så må jeg utføre en straff avhengig av hvilken type Pokémon som døde. Hvis jeg for eksempel mister en vanntype Pokémon, så må jeg ta en straff som har noe med vann å gjøre. Så skjønner dere sikkert nå. Og hvis jeg klarer å fullføre Pokémon-ligaen med minst én Pokémon som overleder hele veien. Denne Pokémon kan jeg faktisk overføre til neste spill. For eksempel i Pokémon Blue så kan jeg overføre den videre til Pokémon Silver. Så da kan jeg faktisk bruke den der da. Men det blir en... For eksempel bruke den som backup da. Til å gjøre det Nuzlocke i Pokémon Silver mye enklere da. Men det blir faktisk litt vanskelig med generasjon 3, 4 og 5. I for eksempel... det går faktisk ikke an å overføre Pokémon fra generasjon 2 til generasjon 3 på grunn av operativsystemene til både Game Boy Color og i Game Boy Advance. Så jeg spiller Pokémon Blue og Pokémon Silver på Virtual Console på TDS. Så kan jeg bare overføre de som har overlevd det i Pokémon Silver til Pokémon Banken til senere bruk. Helt til jeg kommer til generasjon 7 fra Sun and Moon. Og så da det gjelder i for eksempel generasjon 4 og 5 for å overføre Pokémon fra generasjon 3, så må jeg faktisk fullføre spillet. Altså i Pokémon Pearl for eksempel, så må jeg fullføre Pokémon Pearl da, for å overføre Pokémon videre da. Fra generasjon 3 og så videre og så videre. Men i generasjon 6 og 7 så er det ikke noe problem i det hele tatt. Jeg kan bare bruke Pokémon-banken til å overføre da. Veldig enkelt. Yes. Det var vel det hele, så dere får bare glede virkelig til året 2020, der jeg skal starte med noen nye ting. Og så kommer det også to nye serier som kommer, men det kommer separate små videoer om disse seriene etter hvert da.
Vel, det var vel det hele. Så får jeg bare ønske deg en riktig godt nyttår, og så ses vi i 2020. Trykk en like på videoen, og så bare abonner hvis du er ny, og så hvis du vil få notifications, så er det bare å trykke på bjella. Ha det bra så lenge. We'll be right back.